Vi jobbene til folk. Vi sier at hva tenker du at jeg tenker om det? I stedet for å si det, herregud, for dumt spørsmål, så kan man bare si hva tror du jeg tenker om dette nå? Og så går vi videre, så finner vi løsningene sammen. Sånn har vi det hjemme. Det er ikke bare korrekser og fy og dette er feil. Vi samarbeider oss fram. Så håper jeg dere kan skrive under på det. Two sweethearts and the summer.